Jeg hadde ikke svart hver fått noen flere fisk i dag. Der den ene. Så, der. Da har vi 200 liter her. Der med det fisk, så har jeg fått hente mot min dag. Så da er dette der, ikke sant? Fin fisk av dem, da. Der skjønner jeg en oppi, vet du. Det gjorde han. 1144, dette der. Der har jeg fått ny fisk i 450 liter i dag. Så han likte meg fra Labben 2 på Dokka, Labben Dyrebutikk 2 og 1 på Dokka. Og Torbjørn Røstelien, Kivar, han ble så flink. Altså, uttaket god service at han tok med fiskjattene opp til Kivar, så jeg hadde hentet her. Det er fortsatt god service. Det er fornøyd med meg, vet du. Så takk for kjempegod service, Labben Dyrebutikk 2 og 1 på Dokka, og til Torbjørn Røstelien. Så nå er både 450 literen min og, se der, og 200 literen min som er der i full gang. Så det er bra ut til. Det hullet her faktisk fikk vi med noe annet. Det gjorde det. Så da. Ja. Så fin fiskjatte. Det er det. Det er det. Bare filmer litt på en nasi her med, da. Så da. Det er dritende nasi gøt der, ser du. Det gjør den, ja. Så hyggelig fisk, ja, det er det. Det er det. Så da. Ja. Yeah.